sorry. Spisa. Något som inte passar att spisa. Att spisa. Ja, og så saks. Så er loken. Hvorfor var du håndkreft da? Jeg kunne bruke siste eller første bokstaven i navnet ditt hvis jeg ikke hadde noe som rima. Ok, må ikke rette da? Nei. I ordet først, eller siste bokstaven i ordet, må jeg si. Det må jeg bruke. Ja. Så saks, da kan jeg si. Si. Saks. Si. Yt. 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 Det er et lang. En. Rek. En. Rek. Okay, I'll wait for that.